Hei på den, så fin det var. Så fin det var. Hvor gammel er hunden, sa du? Han er 10 måneder. 10 måneder, man? Ja. Fint, ser den du, ja, ser du? Ja, ja, kan du skjelle litt? Kan du snakke litt, ja? Kan du si noe ting, da? Ja, kan du si noe ting? Hei, hva skal du ha for noe? Kan du si noe, ja, så fin det var, kom der. Ja, ja, ja. Fin det var. Hva heter han, sa du? Baylis. Baylis. Sa du Bailey? Baileys. Ja. Ja, du tykker om Baileys? Ja. Ok. Han er litt kremfärgad. Va? Han er kremfärgad, så det passer. Ja. Hvor kommer du? Vil du avvike bo? Ja. Ok, takk så mye.